Gratulerer med overstått i Drikksolid-tangen. Tusen hjertelig takk. 2 dager siden. 2 dager siden, og en heidundrende fest. Det var det, fordi jeg skulle spørre om bursdagen var som vanlig, eller var det mer styr? Nei, det var som vanlig, holdt jeg på å si. Det var en god fest og gode venner, så det er moro. Og da rundet du 23. 23 år? Ja. Because my heart is yours, I'll never leave you. Though we are far apart, I'm by your side. Det har gått 2 uker siden taket løftet seg der ute på Fornebu. Og hvordan opplevde du hele greia? Du har jo svart på dette mange ganger, vet jeg, men... Nei, vet du hva, altså det svaret endrer seg hele tiden, for man endrer seg jo også sånn... Gjør du det? Man endrer jo litt synet på det, for at man tenker tilbake. Når man tenker tilbake på ting, så er det veldig sånn at man får... man husker jo nye ting hele tiden. Sånn at, nei, det var en helt utrolig opplevelse, og jeg får jo litt sånn... hvis jeg ser på klippet fra den lørdagen, så får jeg jo litt av den samme følelsen og den nervøsitetsgreien. Ja, for det var skummelt, altså. Herregud, det var skummelt. Skjønner ikke at du turte. Nei, det er veldig, utrolig rar følelse, for du står bak på scenen og på en måte er superhypa, ikke sant? Altså, og spesielt den her låta, ikke sant, som begynner så rolig, og det er liksom alt handler om deg, da. Det er ingenting annet. Og det er liksom så... Nei, det var et press, helt klart. Det er deilig å være ferdig. Ja, det er det. Det er deilig å være ferdig. Ja, det er veldig deilig å være ferdig. Ja. Var du forberedt på galskapen? Til en viss grad, selvfølgelig, men jeg tror ikke du kan forberede deg på noen ting som når det gjelder Grand Prix, altså. Nei, jeg tror ikke noen skal gå og skrive noen bok om det, for det... Nei, det er vanskelig å forberede seg på. Det er jo rart at du kom så vidt langt ned på listen, og overrasket selv over det. Nei, altså jeg har jo sett på Grand Prix før og sett at det er mange som på en måte at det er litt uventet, men på en eller annen måte så tenker jeg også at det var jo utrolig mange bra med, da. Sånn at det var ikke noe sånn at jeg går og surmuler fordi at jeg kom på 20. plass. Altså det er ikke noe sånn at det... Folk husker på en måte den som vant, og så tror jeg ikke det er så veldig mange som husker resten. Jeg husker ikke den som vant en gang. Nei, ikke sant? Nei, men altså, det er noe med det at det blir glemt så fort, sånn at det er ikke noe jeg bærer noen nag av. Nei, og som du selv sa, Europa var ikke i balladehumør denne gangen, rett og slett. Nei, og sånn er det. Altså, man merker veldig fort vi merket tidlig på avstemningen at det var et mer feststemt og festglad Europa som stemte i år. Og det ga jo da igjen utslag på stemmene, så sånn er det bare. Men nå er det over, og sommeren står for tur, og ferieplaner har du? Det er jo klart at hadde det vært opp til meg, så skulle jeg hatt ferie hele sommeren. Ja. Det hadde vært utrolig deilig, men jeg har jo på en måte jeg har jo fått en liten fanskare da, som jeg må tilfredsstille litt, og da har jeg jo skal jeg jo ha en del konserter. Blant annet med Kringkastingsorkestret, som er liksom, jeg synes er really big, da. Så jeg har fått lov til å ha en ganske stor, omfattende konsert med de. Jeg skal synge en del klassisk repertoare. Ja, og det er på årets lyseste natt, eller i kveld? Det er 21. Ja. Og det er da på Karpedammen, så det vil jeg anbefale de som har tid og anledning til å gå på. Ta med seg familien, for jeg tror det blir en fin kveld med mye fin musikk. Da. Ganske sikkert. Og så håper jeg på å få litt ferie også da, i fellesferien regner jeg med, borte på hytta i Bamble. Så. Ja, for da skal du være ved Porsgrunn, som du kommer fra? Da skal jeg tilbake til Porsgrunn. Ja. Hjem, kjære hjem. Ja, og sjøen og alt. Og sjøen og alt, ja. Du har valgt mye spennende musikk i dag, men en har jeg valgt. Den er selvfølgelig med deg, men det er ikke My Heart Is Yours. Nei, og det her er jo en låt som kanskje hvis folk følte med på TV i høst, så var det kanskje det som var den sangen som jeg først framtrådde med på TV.
Og altså, kanskje egentlig det som står mitt hjerte nærmest når det gjelder musikk. Og det er jo opera, eller den klassiske delen. Og den er veldig mye, det er veldig mye følelser i den låta her. Og det er jeg glad i. Så det er godt å få utspill for det. Torna a Sorrento, eller noe sånt. Komponist Ernesto de Curtis ved Didrik Solli Tangen. Og denne sang du på operaen i fjor høst, da Alexander Rybak presenterte noen av landets beste talenter. Og siden det har mye skjedd, og jeg vil tro at eksempelvis å få synge med José Carreras ikke var så verst. Det var ikke så verst. Nei, jeg må si at det er vel kanskje altså, en av de største tingene som har skjedd meg nå, det er vel det, fordi at altså, sånn, for en klassisk altså, sånn, for jeg som går på det og lærer for å bli operasanger og alt dette her, så er det jo å møte et sånt stort ikon, da, for det er jo det han er. Han er jo en sånn levende legende, ikke sant? Det er utrolig stort, da. Ja. Så for folk kan sammenligne det med ikke sant? Altså folk som spiller fotball, ikke sant? Har møte David Beckham? Eller Diego Maradona, for den saks skyld. Ja. Altså det er bare sånn at big time, altså. Ja. Virkelig. Hva var det dere sang? Vi sang denne her, faktisk. Pluss at jeg gjorde et utdrag fra Grevinne Maritza, eller utdrag, det var en sang derfra, som heter Wenn es Abend wird, av han Kallmann, Emmerich Kallmann. Og det er altså en litt, hva skal jeg si, litt mer sørgelig, eller sørgmodig sang, som likevel er litt sånn vuggete, og som folk liker, altså litt sånn klassiker, da. Så det var moro. Du er en tenor, og kan du, dette er kanskje et teit spørsmål, men kan du vri stemmen til bariton, eller blir det krøll på stemmen da? Til en viss tone så kan det jo nok låte som en bariton. Men det er bare at det stemmefaget som du studerer, det er noe med det at det er det på en måte naturen som bestemmer, da. Altså det er ikke, du blir født med en stemme, og så hører man på en måte hvor du ligger inn i leie, og så blir du på en måte plassert. Og det er jo mange som blir feilplassert i tidlig alder, og at stemmen ikke er utviklet, så blir man på en måte, kan hende at man starter som bariton og blir tenor, eller omvendt, ikke sant, og sånne ting, sånn at bariton er den som på en måte ligger i midten, så han overlapper jo meg som tenor, og så er det bassen som ligger i bånd som overlapper nedover, ikke sant? Sånn at alle stemmene her går jo i hverandre. Men det er på en måte topptonene som da min spesialitet, og så er det da bariton som på en måte det beste, det er jo ikke noe som er bedre enn en bariton som har et lys spekter, for da får man virkelig god power både opp og nede. Og så har du da bassen som på en måte har sin styrke i den lavere register, ikke sant?